Hei, velkommen til panelet! Hallo. Hola! Hola! Mm. Det er noen briller dine, ja. Herregud, you look like someone who works in the FN. Takk. Men du, jeg har møtt favoritten din, Sophie Elise, som har gitt ut låt sammen med Jockey Boy, med en ganske drøy musikkvideo. Det snakker ikke om sex, men om violence. Se på det her. Det grovt, og det en hård musikkvideo, men om det ikke var så her ute i verden, så hadde jeg ikke behøvd å gjøre en sånn musikkvideo. Utan det, mennesker måtte jo vakne. Hvis man vil få fram et poeng, så er man jo nødt til å gjøre det mest ekstreme, men det er jo ikke, betyr ikke at det ikke er en realitet, for at det har jo skjedd. Når du sier at det har skjedd, har det skjedd deg? Nei, jeg har ikke skutt noen. Men jo, man kan kjenne seg inn i følelsene da, og tankene og sånn. Fuck all your friends, yeah. Sist gang du lagde musikkvideo, så ble det jo ekstremt mye kritikk for at du brukte en mørkhuda i musikkvideoen. Var du nervøs den gangen her, når du slapp? Nei, jeg var egentlig ikke det. Det er det som er litt godt med å ha vært en featuring-artist, da. At det på en måte ikke er meg alt hatet kom til å komme på nødvendigvis. Det jeg opplevde med den forrige musikkvideoen var jo såpass ille da, at jeg tenker at det kommer jeg nok aldri til å oppleve igjen. Jeg skjønner ikke at det skulle gått annet, egentlig. Jojo bitches, og velkomna! Nå er det dags å pranke igjen. Joakim, du har gjort ganske mye sjukt på internett i løpet av din karriere. Hva er liksom den verste kommentaren du har fått? Uff, jeg vil høre det meste, liksom. Jeg skal valta din fru, jeg skal flå din hund, brenna ned ditt hem, altså det. Men jeg tror ikke de fatter hva de skriver, og det er det som skremmer meg. Så på bloggen din at du skrev, jeg har vært i dialog med et svært TV-program i Norge. Da tenkte jeg umiddelbart, Melodi Grand Prix. Det er ikke det, dessverre, men det hadde... Jeg har ikke tenkt på før nå, men det hadde jo vært gøy. Det hadde vært den siste sånn liten sånn... man vet aldri hva jeg finner på, liksom. Altså, det hadde vært så sjukt gøy! Ja, kanskje 2019. Så hvis NRK ringer og sier, «Halla, Sophie Elise, Melodi Grand Prix», så sier du... Ja. Nei, nei. Vi får se. Det var Sophie Elise og Jockey Boy. Det var veldig gøy i starten der. Vi må nesten se det på nytt, se på det her. Men om det ikke var så her ute i verden, så hadde jeg ikke jobbet efter å gjøre en sånn musikkvideo. Ah, artig. Det er helt nydelig. Altså, jeg bare sitter sånn. Jeg vet. Helt død. Men bare spør meg et spørsmål. Jeg er gjester med det sånn svaret. Det er så nydelig. Når det ikke er på meg, så gidder jeg ikke. Da gidder jeg ikke. Det er helt nydelig. Det er litt av gjester. Sånn, jeg vil bli litt mer sånn, jeg. Det må du også. Rett og slett. Gjesper når du prater, motsatt. Ja, motsatt. Men du, hva tror du om Sophie Elise MGP? Altså, jeg hadde dabba, det var helt nydelig. Da hadde jeg dratt på sånn MGP-tour, og bare blitt del av liksom Sophies make-up-team, eller hva faen liksom, at vi lærte meg noe Diana make-up, og drive og klasse et eller annet, så jeg kunne vært med på det. Sparka fetisja satt inn deg. Ja, rett og slett. Bare sånn at jeg kunne vært med på det. The Adventure, kaller jeg det. Men det er jo, altså, jeg tenker Sophie Elise i Melodi Grand Prix hadde vært helt magisk, men er, jeg begynner å tenke sånn, det er mange andre jeg vil se. Kanskje spesielt en dame som gjør det helt sånn, har sånn badesessions på Instagram om dagen. Min favoritt, Matilda Music, se på der. Altså, jeg elsker den jenta der. Hvor må jeg followe? Followe, rett og slett. Sitte på dass og synger så nydelig at jeg blir helt stressa. Altså, i tillegg til Sophie Elise, Matilda Music, så vil jeg se Silja Nymoen, som har vært med en gang før og vært programleder i tillegg. Ja. Lisa Børu fra Stjernekamp, ja. Tror jeg hadde funket bra. Tone Damli, kjenner jeg at jeg er klar for et comeback på sånn MGP-scene. Ja, egentlig jeg også. Litt som Butterflies 2.0. Altså, Butterflies var dritbra. Ja, det var helt nydelig. Ja. Men hva må liksom NRK gjøre for å løfte MGP opp igjen, for du er jo ganske illsint, sånn som vi så forrige gang. Ja, jeg tenker de må sette inn en ny MGP-general, for det var jo litt når Per Sundnes gikk ut, enten med Per Sundnes tilbake, eller Gisle Stokkeland, eller... Med de brillene der, Morten, skal du bare rase inn og bare vifte opp hånda. Det hadde funket. Og bare sagt det. Jeg hadde fått MGP-relevant igjen. Kommet med den svære gifteringen din og banket ned i bordet. Ja, det er en god idé. I tillegg til det, så burde jeg få tilbake delfinalene igjen, for det skapte engasjement rundt omkring i Norge. Og det var litt etter de tok vekk det. Og så må det bli masse sånn... Før var det masse sånn spekulasjoner om hvem som er med i Melodi Grand Prix og sånn. Sånn må tilbake. Ja, vi må lage litt mer journalistikk på det. Vi må få gnisten tilbake! Og så, ikke minst, må min desiderte popstjernefavoritt i Norge, Ina Wroldsen, sette seg ned, skrive vinnerlåta, handle den over til enten Matilda Music eller Tone Damli eller Silja Nymoen eller noen. Mailen over. Når vi har en av verdens beste lovskrive, tør jeg påstå å si, boende nede i Sandefjord, da må vi faen meg utnytte det. Vi må det. Det må vi absolutt. Så da tror jeg konklusjonen er, få Sophie Elise til Melodi Grand Prix og gjør alt vi har sagt nå, så blir MGP dritbra igjen. Det gjør jeg. Jeg er så klar. Jeg er meget klar. Men det jeg er også klar for, Morten, det er mer beauty in the world. Og jeg har funnet
beauty för att si det mildt för det är en amerikansk läge som nästan har fått 3 miljoner följare på Instagram because he's hot and a doctor and I love it. Simple that. It's a funny title to get when you're a doctor. You don't expect to get a sexy doctor title when you worked so hard to become a doctor, to publish research, but it allows me to have fun with my patients. It's nice to hear a compliment from anybody and when a magazine like People Magazine gives you a compliment, that's really something special. When did you realize you were going viral? I had one of those viral moments where it seemed like every article in the United States about medicine was somewhat about me. And that was so unique and interesting to see that happen immediately before my eyes. And I gained about a million followers in a week during that time. And it was a crazy experience. What kind of pictures get the most likes? The picture has to have my scrubs, my white coat, and my stethoscope, and that's going to be a home run. Always. Take one of those things out, the likes will go down a little bit. You're often also called real-life McDreamy from Grey's Anatomy. Well, come on, go out with me. What do you think about that? That's really funny because I've never watched the show, so I've only seen pictures of Patrick Dempsey from Grey's Anatomy. And when people do side-by-side pictures of us, it's pretty funny. We look very similar in our looks, especially when we're in scrubs. I think that's really funny. But now he's out of the show. Have you been requested to go on it? I haven't, but I'm not ruling anything out. I have acted when I was in junior high school, so maybe I'll make an appearance sometime soon. I want to marry him. Yeah. Han var veldig pen, altså. Helt nydelig. Ja. Han kan sjekke meg for alt. Altså, jeg hørte nesten ingenting av det han sa. Jeg bare, ja. Oh, Gud av meg. Jeg ble litt sjokkert over at jeg ikke hadde sett Grey's Anatomy. Da var jeg litt sånn, jeg gikk fra sikring til å være sånn, hæ? Er dette et triks for å bli berømt? Ja, fordi kombinasjonen representerer et yrke og være dødsdeilig på Instagram. Ja, funker som bare det. Altså, it works. La oss bare ta, altså, vi har brandkvinn Gunn, ja. Som vi har intervjuet. Gunn. Ja. Firewoman Gunn. Hun er stjerna da. Deilig brandform og sånn. Og så har vi politi, så er det Hayley Drew fra Amerika, som er sånn chief officer og sånne ting. Mm. Kjempeheit. Og har sjukt mange følgere på Instagram. Så har vi to lærere, som er sånn hottest teacher alive, som går på Instagram. Patrice Brown. Og Pietro Boselli, som er italiensk, vanskelig å si. Og så har vi jo i Norge lege Jonas Bergland. Fy faen, han har jeg sittet så langt fra, og jeg var veldig, jeg var lykke for jeg hoppet på han. Men siden her er en sånn triks for å bli berømt, da. Folk lurer jo hele tiden på sånn, hva skal jeg gjøre for å bli kjendis? Hvilket yrke mangler? Hva bør du uttatt av? Altså, jeg hadde blitt veldig takknemlig, for jeg pendler jo så mye. En heit konduktør, for eksempel, som kom og var sånn, har du billett? Rett og slett, så jeg tror kanskje konklusjonen er, hvis du har lyst til å bli kjendis nå, så vær deilig og flott, representere et yrke og lag Instagram-konto. Og siden kategorien deilige programledere er tatt, så er det ikke noe vits å kjøre på med det. Absolutt. Rett og slett. Ja. Rett og slett. Men Morten, jeg har snoka i ny mobil, og denne gangen til Petre Gull, programleder Live Nelvik. Elsker. Se på dette. Jeg får jo totalangst med en gang jeg går inn her, for jeg ser jo da på meldinger. 222 uleste meldinger. Ja. 38.000 uleste mail, jeg skjønner ikke. Du orker ikke å svare så mye. Jeg svarer jo når jeg orker da. Når du passer deg alt opp å si. Hva er dette for noe? Det er Tore, ja. Mm. Sjekk oss, da. Er det deg? Det er Tore og en annen dame. Er det gøy å si? Ja. Ja. Og er det bildene vi har sendt? Det er bildene dere har sendt, ja. Det er meg og Else Kåss Furuseth da vi var små. Hæ? Vi hang åpenbart da vi var mindre. Er ikke det koselig? Det er så nydelig. Det er Else som fant oss en gammel tante eller noe sånt. Hva er dette for noe da? Hva er det som skjer? Hva er det for noe? Jeg var på jentetur. Du var på jentetur, ja. Du kjøpte meg en ny baddrakt, og jeg vet ikke. Jeg var litt full. Men jeg ser jo her nå at deg og Tore Sagen har sendt 1100 bilder mellom hverandre på iMessage. Det er veldig mye. Ja. Så pleier jeg å gå på nylig slettet. Nei! Der så jeg litt rumpe på Tore Sagen. Finnes den funksjonen? Nei, dette går ikke. Da har du kommet over sjokk, og har fått sammenbruddet ditt. Ja. Så jeg er inne på vanlige bilder igjen, slik at vi ikke kommer over noe som ikke skal komme over. Men man vet ikke. Å, herre min hatt! Ja. Er det deg? Ja. Har du blitt stikket av 8000 veps? Stakkars menneske!
Jeg hadde svangerskapsgiften. Det føttene dine? Ja, det føttene dine. Det føttene dine? Det det sykeste jeg har sett. Det ser ut som noen har blåst dem opp. Det helt Nei, men, krise. Jeg fikk svangerskapsforgiftning, og da får man altså så mye vann i kroppen. Jeg følte meg som Shrek. Se på den nesa, liksom. Det sånn Shrek-nesa. Ja, det jo helt i... Ja, det ikke bra, ass. Og du har Khloe Kardashian sin app. Det jo nydelig, da. Jeg elsker Kardashians. Gjør du det? Med jevne mellomrom så, møter jeg, så drømmer jeg at jeg møter dem. Og at jeg prøver å si til dem sånn, but I'm not just a fan, I think we could actually be good friends. Tusen takk for at jeg fikk lov å snukke mobilen din, jenta mi. Og takk for i dag. Takk for i dag. Det var gøy. Jeg vet det. Det så gøy. Det helt nydelig. Det der var favorittspalte, favorittmenneske, Vegard og Live. Det var en god kombinasjon. Ja, det var hyggelig. Veldig artig med den svangerskapsforlutningen. Å, herre min hatt, det var det absolutt gøyeste. Ja. De beina, jeg kunne ikke når jeg så det, så ble helt freaket ut, for det så jo ikke ekte ut. Men du, eller husk å lede Petre Gull. Det litt gøy, fordi jeg fikk en invitasjon til Petre Gull, og så uteble en invitasjon til Vegard. Og Vegard fikk jeg går rett så i krise. Sammenbrunn. Ja, jeg blir stressa. Da skulle du... jeg har flyttet til Stokke. Jeg var ikke med på en drittlegger, og jeg gledet meg så til Petre Gull, og så fikk jeg en invitasjon, så ble jeg sånn... Og jeg bare, ja, men dette ordner vi. Så nei, når jeg ikke har fått, så... Det var drit jeg i det. Men så var det det som jeg alltid har sagt til deg. Folk tror at adressen vegard.harm eller vegardharm@vg.no eksisterer. Det gjør den ikke. It doesn't exist, ok? Ja. Så ikke send noe ditt. Så du hadde fått invitasjonen. Det hadde jeg. Ja, og nå er du glad. Nå er jeg glad. Nå gleder jeg meg. Hva gleder du deg mest til? Jeg gleder meg til å bli dit, da. Det gleder jeg meg til også, og, Jeg gleder meg til å se noe av det beste musikk Norge har å by på. Perform on stage. Ja. The glamour, you know, the lyrics. Virkelig kjenne på følelsen. Politisk korrekt og deilig start. Og så har du vært krise i 4 uker. Det er altså sånn, ah, Gud, det er meg, jeg skal gå med. Altså, først har du spekulert i hvem du skal gå med, og så har du vært sånn, hva skal jeg ha på meg? Hva skal jeg ha på meg? Hva er svaret? Det vet jeg enda. Jeg skal kjøpe nytt antrekk på lørdag, ja. Rett og slett. Men nå må du forberede deg, for hvis du går, hvem skal du gå med? Ida Fladen. Ja, og det har du gjort før, på vent av blitt tatt bilder. Hva skjedde da? Det var helt forferdelig. Hun der i innkasten her til rød løper, bare sånn, Ida, kunne du komme hit og gå til løper? Og jeg stod bak og var sånn, måtte holde jakka. You fucking bitch. Du måtte og, holde jakka til Ida Fladen. På rød løper, og jeg står ved siden på rød løper med en jakke som dekker ansiktet. Det dårlig, ja, det, men du må passe på at det ikke skjer igjen. Og nå har jo Ida akkurat brudd, skredd litt saker om det. Det kommer til å være fokus på det, så du må trenge deg inn og være aggressiv. Det fokuset skal være på meg denne gangen, sier jeg det. Uansett så gleder vi oss til Petre Gull. Det blir dritbra, og så er jeg veldig spennende på hvordan det går med deg på rød løper. Oppdatering i podcasten neste uke, rett og slett. Yes. Men du, jeg døver jo av Pink på et generelt nivå om dagen, men da jeg så rappellere ned Marriott Hotel under AMAs, da rablet det for meg, se på deg. Det er så kult! Det er det sjukeste! Det er så kult! Fy faen, det er liksom fucking amazing! Og, helt seriøst, jeg kan noen ganger så kan jeg bli litt sånn, jeg er lei av kjendiser, og jeg er lei av underholdning. Og så ser jeg det her, så blir jeg sånn, det er så kult! Jeg får lyst til å bli et bedre menneske, jeg har lyst til å rappellere det med deg til å telle, jeg elsker det her! Det blir helt sånn, ja. Herregud, det er jo helt fantastisk. Så fett da! Hvor hardt du har jobbet for det der? Pink har jo på en måte hatt et litt sånn comeback nå, så det er jo så gøy å se og bare... rulle over de unge artistene som tror at det er noe, så kommer gamle mor selv Pink og bare grasser seg veien. Så en liten overraskelse til deg. Julepanelet, slutten siste panelet vi skal lage i år, så skal du rappellere ned Oslo Plaza og synge kjendisse, kjendisse, kjendisse. Herregud, gi meg et tab, og jeg gjør det. Du gjør det? Ja, om jeg gjør! Hvordan, hva skulle du ha gjort da nede over plassa? Skal belysning, skal faen, hele Oslo skal faen meg se på, skal bli the event of the year. At jeg skal dunke meg nedover der med
8000 mannfolk rundt meg, bare overkropp, kommer til å bli helt nydelig. Åh, ja. Ja, men hvorfor du så hektet på pink for det egentlig? Du har sånn pink, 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 pink. Jeg vet ikke, bare, men det sånn, hun hadde et comeback nå, det har funket som bare det. Mm. Så alle, så Katy Perry og sånn, alle prøvende, det har liksom ikke funket helt. Så kommer pink og bare dunk, dunk, dunk. Det er så fascinerende når artister har comeback, og det faktisk funker. Ja. For jeg føler det aldri funker, jeg. Og så har du sett musikkvideoen til den låten her med Channing Tatum. Den helt amazing. Hun har Carpool Karaoke med James Gordon. Den dritbra. Nydelig. Og så tror jeg det sånn, hun dritflink. Hun kul. Hun står for noe bra. Hun streng. Og den taren hennes, der hun holdt liksom unge jenter og datteren sin og sånne ting. Ja. Har gode verdier, en bra artist, og så hun dritheit og sexy og rappellerer ned. God kombinasjon. God kommunikasjon. Konklusjon, Pink, du helt rå. Og så gleder jeg meg til å se deg rappellerende Oslo Plaza synge kjendiser, kjendiser er dumme. It's gonna be the event. Ja, det blir det, ass. Det var det vi rakk for i dag, det. Og det her var faktisk nest siste panelet før... Neste uke så har vi siste panelet før jul. Det ganske rart å tenke på. Eller kanskje for alltid, hvem vet? Nei, det blir det ikke. Men takk for at du så på. Takk for at du stilte opp i påskegul-genter. Jeg ser helt jævlig ut, jeg beklager. Sånn er vi, takk i dag, ass. Jeg beklager. Takk, ass.